Velkommen. Dette er veldig improvisert. Jeg fikk så god melding her på mandag om at vi fikk besøk av dansere som er med Riksteateret på en turné som har fått navnet til Navid, som står her. Og nede i Ichman Kitchman. Det andre viktige det er at Marvin Melås, som står borte der i rød genser, han kommer fra langt oppe i Sognum. Stokkhaugen. Og har gått på skolen her helt frem til 2001. Og det er første gangen vi på skolen satt i gang med hiphop og dans. Det var mens Marvin gikk her, da hadde vi kurs da kom jeg ned fra Trondheim og begynte å lære opp dere ungdommene til å danse. Og i dag så vet vi at Marvin er en av Norges absolutt fremste hiphop-dansere. Lisa er for Lisa. My name is Navi, and I love James Brown. Marvin, what's your name? Marvin. Oh.